Jag sitter här igen. Ja, tack. Ja, ja då sitter jag men vill här igen. Ja, ja. Oj, jag sätter mig här. Ja. Ja, Griffenfeldt. Ja. Har du varit hos en familjerådgivare tidigare? Nej, jag har faktiskt aldrig haft behov för ja, min kone och jag. Ja. Ja, vi. Nej, alltså vi har väl i grunden alltid. Knuller ni ofta med deras kone? Vad behagligt. Alltså händer det ofta att de tvingar den på deras kone bakpå men som står och vaskar upp för exempel? Nej men allvarligt talat, jag kom där verkligen hit. Händer det ofta att de tar deras kone bakpå vid uppvaskbänken mens hon vaskar upp vinglas med höjstet som de senare törker för exempel? Men vad i all världen, alltså. Hvor vil de med dette blir her, da? Blir de kort av å se dyr som parer seg på fjernsynet? Liker de å leke at de er hund, og at deres kone er en fristende tispe med løpetid? Krabber dere ofte rundt på alle fire og bjeffer til hverandre, for eksempel? Hva? Ja, siden vi spør, så hender det faktisk at de... Pleier de og deres kone å gnage på kjøttbein og drikke av hundeskålen når dere krabber nakne rundt, og pleier dere å ha halsbånd på, for eksempel? Ja, siden de nevner det, så vil jo ikke jeg legge skjul på at vi krydder sexlivet vårt en smule med. Hva slags hunde liker dere best å være? Vi har en hundebok ja. Der mange forskjellige raser står beskrevet. Ja, det er klart. Vi varierer så godt som vi synes vi kan. Jeg må innrømme at sexlivet vårt fikk et kraftig oppsving da avisene begynte å skrive om disse pitbull-terrierne. Vi var i ferd med å gli fra hverandre på den tiden, men så kom altså disse pitbullene, og ja, jeg tror det betydde mye at denne hunderasen ble forbudt i Norge. Ja, det er forbuden frukt og så videre. Ja, nettopp, ja. Det ble ekstra pirrende å pære seg når vi visste at politiet kunne storme inn da i hvert øyeblikk og beslaglegge oss, og kanskje i verste fall avlive oss. Ja. Både min kone og jeg hadde stor glede av den muligheten der. Har dere gjennomgått noen form for dressur? Eller er dere selvlærte? Vi er selvlærte. Ja, vi har lest alt vi har kommet over av hundebøker, og så har vi dressert hverandre. Jeg pleier å gå tur med min kone hver kveld. Hun er så søt når hun kommer logrende med halsbånd i munnen, og hun gir seg ikke før jeg har hektet på henne lenken. Hun drar så ivrig i lenken, da. At jeg virkelig må anstrenge meg for ikke å snuble. Og så kommer hun trekkende med pinner hele tiden, og jeg kaster pinnene da, og hun henter dem. Hun bruker knebeskyttere, så hun kan faktisk krabbe ganske fort, selv på asfalt. Ja, altså, dere har ikke møtt reaksjoner fra naboer og familie, da? Naboene reagerte ganske sterkt i begynnelsen. Ja, blant annet fordi min kone tisset på bilene deres og rotte i søppelkassen deres. Ikke vanlig. Men nå går det helt greit, altså. Flere av naboene står klare i porten med kjøttbein og andre matrester når jeg og min kone kommer forbi og... Og de klapper henne og klør henne bak øret, da. Ja, akkurat. Men altså, det at deres kone er naken når hun krabber på tur med dem her... Ja. Har de vært i aksjoner? Altså, folk er gjerne veldig konservative når det gjelder det slags. Naboene tar det i grunnen fint, men ja. Våre barn synes det er litt flaut. Ja, hvor gamle er barna deres, da? Ja, vi har en gutt på 12 og en jente på 8. Ja, de reagerer, altså. De reagerer når jeg lufter min kone, men ja. De er veldig glad i dyr generelt, så hjemme er det ikke noe problem. Det er ikke noe problem, altså. Nei. Nei, hva var det de kom hit for å snakke om egentlig, da? Jo, våre barn vil så veldig gjerne ha en kanin, ja. Og da lurer jeg på om det egentlig er forsvarlig. Ja, hva tenker de på da? Jo, altså, jeg frykter rett og slett at min kone og jeg kommer til å... drepe kaninen når vi er hunder. Jaha. For hunder tar jo kaniner. Min kone har revet ihjel flere rådyr når vi har gått tur i marka. Ja, jeg har henne som regel litt bånd da, men så har hun slitt seg da. Og da er det jo fort gjort, særlig når hun da er en pitbull. Ja, ja, ja. Men altså, jeg tror det er lurt å kjøpe kanin til barna deres. For hvis de ikke gjør det, så kan dere altså risikere at barna begynner å leke kaniner for å kompensere at de ikke har kanin. Og da kan jo dere risikere å rive ihjel barna deres i stedet. Altså, ja, altså en kanin eller to er en billig garanti, tross alt, altså. Ja. Ja, tusen takk skal de ha. Ja, da kjøper vi vel en kanin, da. Ja, kjøp kaninen, dere.